På femte tyr Conday til nærkamp når han går tom for ammo. Døbt nok en gang i en god posisjon til å stoppe det helt. Ja, med et par granater nå. Målet er bomben. Det er allerede nådd. Kan du få med deg et par mann i tillegg da, Minto. Blir til og med kniva når det ikke er skudd av treffing på Conday. Jace er usett vanlig treffsikker på fjerde. Mellom her, Jace. Med Tech9 rett i hodet. Han skal få to mann til og med. Det kommer løpende gjennom her. Og det la han så at det som aldri har fungert. Noe med fjerde mann også! Jace. Plutselig kom Jace til livet, og da var det bare... Ja. Hva skal dere gjøre? På tredje har vi tilskurplass når Nito sikrer runden. Det er noe akkurat det. Plukker pistolen sin her også, Jan-Erik, men nede på et hitpoint, og... Nito? Det blir dyrt i hvert fall. Kanskje til og med kan få det. Får det også, Nito! Helt på tampen! Dette her er sykt av Nito. 3 one-dings for rad. Blue imponerer med de her skuddene på andre. Få mye av de pikse her. Den er igjen 3 mot 3. Bomben kommer til å plasseres ned. Blue. Helt frem og få begge to også. Er jo en... Ja, jeg kan ikke si noe. Jeg har nesten ikke ord for det. Det er jo en glede å se sånne spillere når de kan briljere som så. Og det er også godt AWP-spill som gjør at Fletch sikrer seg første. Det står 3 mann der oppe og venter også. Det er sånn at han har stoppet av profiten her hver gang. Og med hjelp fra Fletch og AWP-en så er det ingen som skal få prøve seg på avsiten. Ja, det ser ut som at smoken dem smoker. Nei, men jøsse navn, Fletch! Ja. Når Fletch begynner sånn, da kan du bare gi opp.